Hei og velkommen, kjære vakre folkens, en ny episode av Liberaleren podcast. Rett etter at jeg spilte den i går, så sånn er det da. Men det er en grunn til det, fordi jeg sitter her på Locals med min gode venn og bror Bård. Hallo Bård! Hallo Klaus. Hallo, hallo, den basse tonestemmen der. Jeg sitter jo her med vår... Ja, til, det her er samlingsfunn, fortellerstolen kaffekopp. På akkurat denne okay. versjonen så er det meg og deg og Freddy. Ja. Og der, nå sier jeg du har en bassetone, men du har jo, selvfølgelig du er musiker og du synger jo, men vi var gode å lage masse forskjellige rare stemmer, vi lagde hørespill og i det hele tatt, så det var gøy. Det var veldig gøy, det var kjempegøy. Ingenting kan avspilles i dag, vi hadde vært kanselert, og vi hadde vært gravlagt på fyllinga for korbon. Vi hadde vært sammen med Don Detroit. Men du, Bård, du sendte meg melding sent i går kveld, og som mine vakre lyttere vet, så spilte jeg inn en episode i går. I dag er datoen 28. april 2024. Husk det, kjære vakre lyttere, tilfelle noe enda senere du lytter på denne episoden, og det gjør det jo hele tiden da. Vips gjerne noen frivillige kroner til vips nummer 579172, og da vil jeg gjerne si jubileumskroner. Liberaleren er i dag 25 år. Podcasten er 5 år, sånn at gi gjerne en 5-stjernes jubileumsrating også, altså. Men vips noen frivillige kroner på vips nummer 579172. Det som skjedde, Bård, var det at jeg sa, jeg vet ikke om jeg har nok saker, for jeg samler jo opp til saker til meg selv hele tiden. Ja. Men så tenkte jeg, det er noen greier jeg har sendt meg selv som jeg ikke har snakket om. Og så gikk jeg inn i spamfiltret, så var jeg selv, jeg var sendt i spamfiltret. Så majoriteten av de sakene her har jeg funnet i spamfiltret for den siste uka. Ja. Og nå har jeg gjort Gmail-adressen min trygg, så nå blir det slutt på det da. Men Telenor har vært et mareritt. Jeg har jo hatt online.no-adressen min siden... si 96-97-ish, der omkring. Etter et sånt. Og, og da vil jeg jo gjerne ha den, for at alt av mitt offentlige liv er jo der, sånn at skatteetaten digger på oss. Jeg synes det er så fett å tenke sånn her, du har en e-postadresse som kanskje er eldre enn noen av lytterne dine, liksom. Det sånn, ja, det er sant. Ja. Ganske tøft. Men nei, men det er ikke sant, typisk, hva de vil ikke opprettholde den lenger? Der. Nei, det er ikke bare det som at den, i fjor sommer så bytter de hele, kan du si, sin engine bak e-post, og det har blitt helt et mareritt. Jeg får spam hele tiden, og jeg betaler dem for spamfilter. Og jeg får 70-80 spam-mailer må slette hver dag, for å si det sånn da. Ja, herregud. Men det jeg skulle si da, som en digresjon der da, det var det at jeg var jo close at internett, det har jeg fortalt før. Fordi at internett Norge var jo forløperen, det var jo basert på den, tror jeg, teknologien at Telenor overtok og satte seg på e-post. Mens jeg var jo testkunden til internett Norge, close@internett.no, fordi at de digget meg som antirasist. Jeg hadde mye antirasistiske uttalser, og så ville de gjerne by med det. Men de gikk jo dessverre konkurs da, for de var, det er jo ofte sånn, de ølige... Ja, inventors, de må gjerne legge veien for andre som kommer senere, sant? Ja, og så mister de kanskje investeringer også, eller investorer også. Ja, men det var jævla stilig når jeg bodde på Nordnorsken, eller Torsken Hotel i Oslo, som du også har bodd, ja, bodd på, ja. Hvor jeg sitter i styret stille i dag, da, så, så var det jo en sånn der, det var en nærmest tilverdighet. Alle var innom rommet mitt for å se på PC og internett, sant? For det var så tidlig, liksom, så... Men hva slags årstall var det? 95. 95, ja. Mm. Og da var... Jeg tror den første nettavisen i Norge er fra 1995, og jeg er usikker på, men jeg tror det er nettavisen.no. Ja, jeg lurer på om det. Jeg kom på, du må da arrestere meg hvis jeg husker feil her, men jeg husker at Torstein kjøpte seg også PC. Men hvis jeg husker riktig, så hadde han fått stipend. Så jeg lurer på om han brukte største parten av stipendet sitt på å kjøpe den PC-en da. Som jeg husker han var så stolt over. Og så husker jeg han sendte meg sånne disketter med spill som han hadde piratkopiert opp til, jeg tror jeg fortalte det før, men en kort historie, opp til Nord-Norge til oss som også hadde fått PC. Det her var sånn 1997 eller sånn. Ja. 1996-97. Og så hadde han sendt spillet som heter Diablo på diskett eller hva det er. Ja, jeg husker det var stort. Og så husker jeg pappa ble så jævla sint da når jeg skulle sitte og spille Diablo. Ja. Og sånn, det der er sånn satans makkverk og djevelskap. Sånn stuff. Vi går i gang, Bård. Vi er jo gode å digrere her med snart 5 minutter. Men vi kjører på Locals i lag med Ytringsforum, så er det bare 30 minutter før den ryker. Så det er dumt at vi sier ha det mett i setninga, så er vi gone. Ja, det er enig faktisk. En som kanskje må si ha det mett i setninga, så sagt, det her er stort sett spamfilter, men jeg fant noen små saker på nytt i morges, jeg satt og noterte... Nei, jeg noterte ikke en skit. Jeg satt og grublet og kokte kaffe. Det er mer riktig å si. Man skal ikke skrøne, man skal ikke lyge. Man skal være så redelig ærlig som man kan.
Ja, ja, det enig. Noen gang går ordene fortere enn hodet klarer å tenke, og da blir det fort gjort å lyge. Det sant faktisk, det sant faktisk. Nei, jeg ikke løgn. Overdrivelse mer riktig. Overdrive, ja, ja. Speaking of overdrivelse, Donald Trump har nå brukt 681 millioner dollars av kampanjepengene i advokathonorarer. Så det her jo, altså jeg mener, fyren livsfarlig. Han livsfarlig for verdenssamfunnet, han livsfarlig for alt. Men det her jo da, altså det jo et politisk joke og en vits, for det her jo politisk styrt bare for å ta han ut av kampen. Det akkurat og de skal slå han på fair vis, tenker jeg. Det helt idiotisk å holde på det her. Jeg blir så forbannet, men jeg vet, jeg mener det helt seriøst, altså fyren livsfarlig. Han livsfarlig, men du må vinne over ham på ordentlig vis for det. Hva tenker du, Bård? Nei, jeg synes jo også problemet er liksom med den her mangelen på ærlighet og redelighet da. Så det som skjer for demokraterne er at liksom flere og flere folk som har et par hjerneceller igjen, og som ser det samme som du ser, ikke sant? De ser at det, den politiske kampen blir lawfare, ikke sant? Altså basically så blir det søksmål på søksmål på søksmål, som i og for seg på en måte da er ment til å tappe Trump-kampanjen for peng. Ikke sant? Så når folk ser det, så blir de sånn, really? Altså, skjønner du? Og det, det som jeg synes er så skummelt med det, er da at folk som kanskje var tilbøyelige for å stemme på demokraterne da, heller velger å stemme imot, fordi at de synes at den atferden er så. Fordi det er det som er liksom issue med USA også, ikke sant? Det er jo pest eller kolera, liksom. Mm. Skal du ha en hundgammel, dement pedofil, eller skal du ha på en måte en som er korrupt og sørger for at alle får penger? Skjønner du hva jeg mener? Du får liksom ikke et godt valg, men når du da ser at den siden som du er mest vant til å velge, som du kanskje har vært vant til å velge familien, altså alle er demokrater, liksom, så blir det sånn, det er noe gærent her. Og så synes jeg, bare den siste kommentaren veldig, veldig kort, det er at liksom, hele det maskineriet, den venstre side maskineriet i mediene, høyser jo det her opp som at det her liksom er veldig, veldig moralsk da. Ja. Og etisk riktig liksom. De er like smart som jeg var nå. Jeg skulle hoste og mute meg selv, så mute jeg feil linje, så det hjelper ingenting. Beklager det, men det får jeg ta ut i postproduksjon for kjære vakre lytter, så dere blir sikkert ikke å høre det da. Men poenget her er jo det at han har bare 120 millioner igjen av kampanjepengene. 120 millioner dollar, så de har tappet han for 681 millioner dollar. Og der igjen er jo han igjen, sirkusklant, for han tar kampanjepenger til å betale egne advokatutgifter. Ja. Så fyren er jo livsfarlig på alle muligvis. Men likevel, det her er jo ikke måten å kjempe han på. Nei, det er jo absolutt ikke det. Og så tror jeg også at liksom, det heller på et vis går mot Trump sin fordel. Da. Ja. Ikke sant? Altså, det er sånn, de hater meg, de gjør alt de kan for å stoppe meg, desto mer må dere støtte meg. Tenker jeg da. Ja. Bård, du er blitt for gammel. DNB setter ned renta på bostadlånet for kunder til og med 34 år ifølge E24. Kuttet blir i snitt på 0,11% og vil gjelde for rundt 19 000 kunder i DNB. Rentekuttet trer i kraft fra i dag. Det var sikkert en dag i forrige uke når jeg hadde spamfiltret for aktivt da. Og vil gjelde for både eksisterende og nye lån. Altså, ja, i dag var sendt ut brev bla bla bla, og da ned til 5,49. Altså, DNB er jo den største shitbanken i Norge, men jeg må likevel gi dem litt kudos her for at de forstår at de unge nå er sprengt, og altså budsjettene er helt insane. Er du første gangs kjøper nå, så er det faen ikke mye hyggelig å være boeier, altså huseier. Altså. Så litt kudos for dem for det da. Jeg har jo selv hadde jo her en sommeren 2022 så oppdaget jo jeg at, at jeg hadde noe råte i en vegg. Og så tenkte jeg, faen, jeg må begynne å, med tommelfingeren min å kalkulere og beregne her, at ok, det her kommer til å koste meg rundt 100 000, det hadde jeg jo selvfølgelig ikke. Men hadde jeg vært kunde i 20 år, god kunde i 20 år av DNB, i 20 år, og snakket med dem ukesvis, ja, selvfølgelig skal du få låne opp ekstra det greien her, og det var alt var i skjønneste orden. Og så dagen før jeg og David skulle dra på håndballturnering til Sverige, så ringer kunderådgiveren og sier, nei, beklager, banksjefen hadde gått inn og stoppet og hindret det, og sier, ja, men jeg skjønner ikke hva jeg, nå har vi snakket 3 uker, jeg har kastet bort all tiden. Ja, nei, det var du, for mange biler. For mange biler, hva pokker mener du? For mange biler, liksom. Jeg har en ekstra bil, og det var jo Fredrik, altså eldste sønnen min, men det er bare for at han skal få billig forsikring, men alt er registrert på han. Han betaler alt, liksom, ferdig med det. Men det hjelper ikke, så jeg måtte ut og jakte og lete og finne. Til slutt så fant jeg en bank som ga meg høyere rente, selvfølgelig, fordi jeg var. Og det jeg oppdaget var, det visste seg at det var jo da en pant på en gammel bil som glemte å bli slettet på meg. Så de trodde pinnet at jeg hadde 4 biler. Så i stedet for å spørre meg om jeg har 4 biler, og anta at jeg var en løgner, for jeg hadde jo da skrevet opp sikkert 3 biler, eller whatever om jeg hadde skrevet, det vet jeg ikke, men poenget at
den, når jeg oppdaget det, så fikk jeg jo låne den nye banken, og da fikk jeg slettet det pantet. Men når det har vært kunde i 20 år, en og samme bank, stille noe alle spørsmålene da. Det var en feil. Mm. Det var noe som skulle vært slettet 3 år før, og da var alt i orden plutselig, men da var jeg jo over og ut fra DB. Så det en møkkbank, og de, ja. Men de driver med det flere, da. Det sånn som for eksempel, jeg skal ikke si hvilken bank, men vi har jo boliglån i en bank, og så har vi billån i samme bank. Mm. Og så forhandlet vi oss frem til rente på det bilånet, fordi at vi hadde tilgang til lavere rente, fordi vi er med i utdanningsforbundet, men så sier jeg til kunderådgiveren at liksom, altså, dere får velge da, altså, skal vi ha bilånet hos dere, eller dere justerer renta ned til den som vi kan få i den her andre banken, mm. eller skal vi ha lån i en annen bank? Liksom? Ja, ja, nei, det skal dere få hos oss. Mm. Og så vi har faen meg... Liksom første innbetaling på lånet, så har de skrudd renta opp allerede. Ja. Så man må seriøst følge med. Altså det første pri neste uke for meg er å ringe henne og spørre. Men ja. vi har jo skrevet under på en avtale. Dere har jo på en måte avtalt noe med oss på forhånd. Liksom. Så, ja. Så man må faktisk følge litt med. Altså. Ikke ja. Bare liksom innbetalingen bare ruller og går. Da. Nå har jo ikke jeg sett tekstene og det du, dokumentet du har mottatt. Men ja. Realiteten er jo at de, når de setter opp renta, så skal det jo gjelde etter så lang tid etter at de har satt den opp. Ja. Så hvis de setter opp renta nå, så er det ikke lov at den skal gjelde. Jeg husker ikke om det er 2 eller 3 måneder, sant, eller noe sånt. Så det er jo, den skal jo sette så lang tid frem i tid. Så ja. Jeg tror det var en god sak der, altså. Så, en som ikke har en god sak, og det her, det er ikke sikkert vi kommer til å være helt enige her, men her er noe av det skummeleste jeg vet i verden, fordi at det er så mange enkle sjeler der ute. Nå var jo russiske medier med styrt, fra Putin i forrige uke meldte at NATO-land var å angrepe Minsk med droner. Noe som også til og med da han gærningen Aleksandr Lukasjenko, presidenten, var ute og sa at, at også opposisjonen prøvde å kapre distrikt i landet og bla bla bla. Mm. Altså når du sprer farlige nyheter som er løgn, det har ikke vært noen NATO-land å angrepe Minsk. Så det ene er jo at de kommer til å tro på det med en gang i Russland. Men så har du også masse andre nærliggende områder, og hvor de er sikkert like rural, hva heter det på norsk? Ja, liksom innbygd, nei, bygdaktig, liksom utenfor. Innavel, la oss si det som det er, Bård, innavel. Sant? Innavel. Hvor internett ikke er kommet enda, selv om jeg hadde det i 1995, så er det ikke kommet enda. Og de tror, finnes det, ja. Ja, det finnes, men de tror på det som kommer frem her, sant? Ja. Dette er sånn som kan eskalere krig. Altså, ren løgner, så man vet det er en løgn, men man skal prøve å dra med seg folk. Det her er så skummelt for warfare, og det skjer overalt for all del, men det her er så low-life-løgn at det blir bare sånn... Ja, jeg vet ikke. Hva tenker du? Nei, det er ganske... Altså, hvis jeg ser på helheten av situasjonen, så synes jeg liksom... Alt er litt sånn deprimerende, så skummelt akkurat nå. Ja. Men kanskje sånn primært liksom den situasjonen som er... Vesten mot Russland da, eller hvis jeg sier liksom NATO-landen mot Russland, altså NATO-generaler i Europa har jo på en måte sagt at liksom EU må forberede seg på en større konflikt, altså nesten tilnærmet fullskala krig mot Russland innen de neste 25 årene. Og så tenker jeg så, på en måte så føler jeg det litt usannsynlig, men på en annen måte så er kanskje det som jeg er mer redd for er liksom en lavskala atomkrig. Altså ja, men det er veldig stor forskjell på å si hva man tror skal skje, og lyge at nå bombes vi. Ja, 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 det er det jeg skal komme til da, ikke sant? At liksom, men poenget mitt er at jeg tror at mange NATO-generaler og de NATO-landene er liksom forberedt på den eskaleringen, skjønner du hva jeg mener? Mm. At liksom, det er det de prøver å varsle om da, at liksom, det kan gå mye fortere enn vi tror. Det kan skje i 25 år, eller det kan skje i 5 år, på en måte. Ja. Men så... Og når det gjelder den løgnen der, sant, så er jo det på en måte sånn, det er jo med på en måte bidra på at konflikten blir enda hetere da. Mm. Og at brått kan skje noe fort. Mm. Så, og det som jeg tenker Vladimir Putin trenger er jo på en måte argumentasjon for å fortsette å gjøre sånn som han gjør. Og det er jo ikke bare han, det gjelder jo alle statsledere liksom. Så jeg tenker at det høres jo ikke usannsynlig ut at de bare ønsker å fortsette den propagandakonflikten da. Ja, fra den russiske side, liksom. Men veldig mange kommer til å tro at det her har skjedd. Ja, det er jeg enig med deg. Men sånn er det jo med, liksom, med propaganda, altså medier generelt. Liksom sånn, de aller, aller fleste av oss har jo ikke liksom, type sånn discernment til å si, oi, hvem er det som
faktisk prøve å fortelle meg noe nå. Så hvis du kun ser på Russia Today, eller hvis du kun ser på CNN, liksom, så får du jo liksom basically bare, og hvis du tror på alt det, så får du basically bare liksom den statlige sannheten. Ja, men det jeg har trua, om. Ja, det er spent, Chris. Jeg sier jeg skal finne den røde knappen, vet du, jeg skal finne den her. Jeg har en rød knapp i en koffert. Atomknappen, eller? Jeg er jo atomklaus, du vet det. Nei, men altså, men, nei, det er bare tull, jeg bare sa feil. Men det jeg har sagt, som jeg har vært redd for som hele tiden, er at det veldig mange ikke forstår det at Putin kommer til å gjøre mer. For det som står i saken, det er da at den belarussiske KGB-sjefen Ivan Tertel sa ifølge russiske TASS at et litauisk, hør på det, et litauisk droneangrep mot hovedstad Minsk var slått tilbake med akutte sikkerhetstiltak. Da har de en unnskyldning for å gå inn i Litauen. Ja, ja, selvfølgelig. Og stakkars lille Litauen har ikke gjort en drit, de har ikke gjort noen verdens ting. Men nå kan de lyge og si at Litauen har angripet giganten Belarus, og da må dessverre russiske styrker gå inn i Litauen. Enda Litauen er i NATO og så videre, sant? Ja. Så det er det som er farlig, og det er det jeg tror. Jeg tror han kommer til å gå inn i mange flere stater, altså. Fordi han er fette tullet. Så, ja. Speaking of fette tullet, vi er enige her i hvert fall. Jeg vet bare at du har et litt annet syn på. Jeg mener at vi må tømme hele sparekassen, hele verden for å... Ja, for å ta det. Der er jeg ikke helt enig. Nei, men jeg mener at det kunne vært gjort enkelt med å ta Putin selv. Og så får man bare håpe og be til de gudene vi ikke tror på, at det ikke kommer noen verre etter det igjen. Da. Så. Ja, men det er det som er litt sånn redd for deg. Uavhengig om, på en måte, det vestlige maktet skulle ha tatt ut Putin ved mord eller whatever, liksom, så tror jeg liksom at... Jeg tror ikke vi har noe mer vestlig orientert i vente, da. Det trenger vi ikke å ha. Vi trenger bare å ha at vi er uenige, men vi skal være vennskapelig uenige, sant? Vi trenger ikke mer enn det. Vi er ikke i krig med Kina, selv om det er diktatorstat, sant? Nei, men det er liksom soft warfare i form av politikk og økonomi, liksom. Mm. Det er det absolutt, men... Men jeg tror liksom issue med Russland er jo at de er kanskje mye mer sånn uforutsigbar makt enn det som Kina er, på en måte. Så vi vet at liksom det som kineserne mest sannsynligvis skal gjøre er å ha en økonomisk dominasjon over blant annet Afrika, for eksempel. Så de krigfører på annen vis da. Det som er tilfellet er jo at liksom hvis det skulle bli en fullskala krig, så hadde ingen klart å stå imot USA. De er den største militærmakten i verden, selv om Kina er på vei opp i det økonomiske, så har de ikke nære... Nei, de er ikke nære, men hvis du gir det 10-15 år til, så er Kina større enn amerikanere. Det kan være. Hvis ikke amerikanere bare begynner å bruke enda mer, da, sant? Og det kan være at de blir tvungen til det, da. Ja, da har du kallet krig igjen, bare med en annen stat. Ja, ikke sant? Det er spørsmålet. Speaking of kald krig, det var ikke veldig kaldt. Det her er Tonje Brenna og Hadia Tajik. Vi skal brekke ryggen på gjengene, var de ute og sa her om dagen. Ja. Og så, i natt, her er notert ned, det var ikke fra spamfiltret mitt altså, så har de vært og skutt inn i en kebabkiosk i Grønland. Ja. Og i episoden jeg snakket om i går på lørdag, jeg hadde frokostkaffen i morgen i går, jeg så våknet tidlig. Jeg ble litt lurt, jeg fikk et hjernepuss i går, Bård. Okay. Nei, litt før klokka 7 i går, altså jeg våkner veldig ofte tidlig uansett da, men så våknet jeg at noen står og banker på døra. Så tenkte jeg, for pokker det noen av ungene som har glemt nøkkelet, hva det er, så går jeg ut. Og så, nei, her er ingen, her står jeg i trusa på trappa, og jeg er ingen, så hører jeg bare bilen starte, så er det selvfølgelig Siv som er på vei til jobb da, så det var bare hjernepuss, hun var på vei til jobb da. Så jeg våknet tidlig uansett da, men jeg satt og notert litt her i går da jeg pratet om, det var jo det med butikkene på Grønland, som nå har sluttet å anmelde til politiet, for de får, altså... Jo, det gjør de, men det er kriminelle gjenger som styrer hele Grønland nå. Sånn at du får represalier hvis du prater med politiet. Så ingen på Grønland, ingen butikker, ingen kaféer, ingen nå tør å varsle politiet. Så, som jeg sa i episoden i går, at, hva gjør du da om politibil? Ja, vi stopper, vi skal ha lunsj, skal bare inn og kjøpe kebab og cola, så drar du ut igjen, og så får du juling etterpå, fordi at nå har du pratet med politiet, sant? Det er sånn du risikerer. Men det her er jo likevel da. Og som Gandhi, og som en antivoldsmann, og som liberalist, som jeg også snakket i går, ganske hissig, jeg ble opphetet hissig i går, da jeg snakket om det her, fordi, rett og slett, vi er nødt til å stoppe det her. Og det her er du pratet om før. Vi må ha gode forbilder for de unge. Vi må ha ungdomsklubben tilbake. Vi må ha gode folk i skoleapparatet. De unge må ikke bli rekruttert. De voksne er det sannsynligvis for sent for. Men vi må slå med batong og køller og all faenskap ned på dem. For vi skal stoppe det her. Vi må ansette 1000 ekstra politimenn som skal inn i Grønland og stå permanent, bevepnet,
fullt bevepnet. Det skal ikke være kriminellt i hovedstaden vår. Ferdig med det. Vi skal ikke ha andre tilstander inn. Og det koster penger. Det var derfor jeg opphisset meg opp. Det kommer til å koste penger. Ja. Men det er ingenting som er mer liberalistisk enn at min frihet slutter der din begynner. Ja. Ergo, vi kan ikke ha et voldssamfunn. Det er antiliberalistisk å ha et voldssamfunn. Vi må bruke penger på å få det et fritt samfunn igjen. Og så kan vi ta ned etter hvert pengebruken. Men det er ting også et liberalistisk samfunn man må bruke penger på. Og beskytte borgerne en av de, altså. Ja, og der er jeg ikke liksom nødvendigvis prinsipielt uenig med deg. Men jeg har lyst til å gå to steg tilbake da. Og det er liksom sånn, man må jo på en måte erkjenne hvor kommer det her fra. Altså, hva er liksom grobunnen til at det her skjer? Jeg har bodd mange år i Oslo, og kriminalitet på Grønland er ikke noe nytt. Altså, politiet... Nei, nei, men det har jo blitt verre, sant? Ja, jeg vet det, men det som jeg prøver å si er at liksom... det har politiet i Oslo og Oslo kommune og alle politikere, de har visst lenge om det problemet her, og så har de først, nå når det begynner å toppe seg veldig, du nevnte jo det at det har vært skyting på en kebabshoppe. I går så var det jo en jente på 17 år som ble knivstukket. Det var i Moss i helga, så var det også en person, det var en 12-åring som ble knivstukket. Sånn at det liksom, den eskaleringen av situasjonen betyr jo egentlig at her er det noen som har mistet kontrollen underveis. Ja. Så, og det som jeg er enig med deg i, at liksom, du kan ikke ha et miljø der som butikker skal på en måte være redd for å ta vare på sin egen butikk. Da går vi liksom til mafia-tilstander på 1920-tallet i USA, liksom, hvor «we will protect you», ikke sant? Det er sånn, og altså, faktum er jo på en måte at folk har ikke egentlig lov til å forsvare seg selv heller. Det er jo ikke lov til å gå med, i Norge, sånn som i Texas for eksempel. Du kan jo ikke bære våpen, liksom. Nei. Sånn at i en sånn situasjon så er det liksom kun da politiet som kan faktisk gjøre en endring da. Ja, og så er de ikke der. Så at, ja, det var det som var med kommentaren min, at de får ikke hjelp. Det handler jo mer, det handler om de ringer. Altså, det skal, for å si det på sånn, på internett nå, så er vitsen om politiet, så er det sånn der, jente ble knivstukket, jeg ble ranet, mistet sykkelen. Så vitsen på kommentaren på internett er, ja, men du må bare ringe dem og si at det lukta litt hasj der. Ja. Men for at ruspolitikken i Norge for politiet er så ekstrem, da kommer de med en gang liksom. Men altså, startløsningen er jo veldig fin her, Bård. Det er bare det at vi er nødt, beklager, igjen som liberalist, og det her er som jeg sier det derfor jeg prøver å si det, for at det er så mange liberalisthaug som meg som vil bli rasende på pengebruk, men vi har 450 utdannede politifolk fra i fjor som ikke har jobbet enda. Ansett alle på Grønland, til situasjonen er under kontroll. Og det kommer til å koste masse penger. Da kan du flytte dem senere. Det som jeg må si er at Haja Tajik og Tonje Brenna, det her er jo bare en PR-sak for dem. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er det som selvfølgelig. Er. Du, og så til noen små ting her som ikke er på spamfilter, for vi har ikke så mange minutter igjen da. Svin holder selv, Harvey Weinstein. Nå er han lagt inn på sykehus for at helsa hans ramlet ihop, da, men han ble jo da, hans omfattende voldtekt som ble jo da opphevet på grunn av teknikaliteter. Hva tenker du om svinholdet? Nei, altså, det man sier med en gang er at... Karma, tenker jeg, i hvert fall. Karma er for så vidt fair det, altså, eller hva det heter, et eller annet justice, sånn... Ja. Men, poetic poeng, justice, ikke det heter? Poetic justice, ja. Men når den rettssaken mot han skulle begynne, så var det veldig interessant hvordan mediene også plukket opp på det, da. At liksom han kom inn nesten med rullator, ja, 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 ja. Han var så gammel, skjønner du hva jeg mener? Så det er vel et spill for galleriet. Hvis ikke det er det, så er det definitivt sånn... ganske velfortjent da. Ja. Nei, jeg har jo ingenting til overs for at altså, ja, ok, altså, selvfølgelig skal en rettsak gjøres på riktig vis. Men han har altså forgrepet seg på hundrevis av damer. Ja, altså, og det der har vært en sånn open secret i Hollywood i 20-30 år liksom, så ja. Helt til slutt skal jeg bare en sånn fun stuff som jeg bare noterte meg her da, fordi at hype fun stuff. Det var ikke fun for min gode kompis Morten i Toto-miljøet da, fordi at Prime er gått fra superhype til billigsalg. For Morten jobber for den importøren av Prime, så jeg har jo smakt noen Prime-varianter før de var ute på markedet. Den ene som jeg husker smakte var veldig god, de andre var bare rene disgusting sukkerbomber. Sorry, Morten. Jeg tror vi sa det til deg også. Sorry. Men altså, YouTube-stjerneren Logan Paul og KSI hadde jo stor lansering for sommeren for ett eller to år siden i Norge, og folk og ungdommer var helt insane. Og de ble jo solgt for nærmest tusenvis av kroner på Finn.no, og nå får du dem for 4,90 kroner i øre på billig salg. Ja. Har du noen gang kastet deg på sånne hype og blitt helt... I de minutterne vi har igjen,
tror ikke, annet enn kryptovaluta, liksom. Ok. Men det er veldig interessant, for jeg har jo elever på barneskolen som er veldig som Prime, da. De vil at jeg skal teste Prime, og så synes jeg det er lettest å se at den koster 80 kroner på Rema 1000, liksom. Så, ja. Nei, altså, poenget er at i dagens verden så er jo alt skal være liksom sånn sunnhetsgreier og sunnhet. Men det var bare rene sukkerbombe, så det var i hvert fall ikke noe... Og jeg er vanligvis glad i søtt, jeg elsker søtt, men det var for søtt. Til og med for deg, Klaus. Til og med for meg, da hadde jeg heller tatt honning i kaffen, altså. Ja, det er jo faen meg, det funker jo faen meg. Honning i kaffen er disgusting ut, men ok, greit nok, så. Ja, det funker. Ja. Nå har vi jo faktisk ganske godt innenfor de 30 minutterne, da. Så Bård, vi skal jo da snart i gang med... Også lokalsending for Ytringsforum. Og der satser du hardt og fritt. Og jeg kan fortsatt ikke få til å kommentere eller se noe der. Men jeg skal kikke på det der etter at sendingen vår er ferdig etterpå, Klaus. Fordi at da kan jeg eventuelt... Jeg må endre på noen settings, tror jeg. Jeg tror det er jeg som har gjort noe feil. Men Ytringsforum, ja. Podcast som jeg driver, som er en sånn nyhetsorientert podcast som du også har, med sånn liberalistisk frihetsvri. Men også ytringsforum.locals.com, hvor vi møtes og prater om ting. Ja. Og det skal vi gjøre ganske straks. Kjære vakre lytter, jeg setter stor pris på dere. Det er så vakkert og nydelig, selv om det bøtter ned regn her nå. Jeg rakk å komme akkurat inn i podcastbua før det begynte å bøtte ned. Ja, veldig bra. Jeg har noen maleprosjekt på gang i garasjen, så det var litt dumt da, men vi håper det har tørka og greier. Fredrik har flyttet eget leilighet, skjønner du, så jeg driver og malt et bord. Yes. Kult! Ja. Så tenke kjærl, bli voksen og stor og alt det greiene her. Ja, veldig bra, veldig bra. Kjære lytter, husk at Liberalen er 25 år i år, og podcasten er 5 år, så vips gjerne noen frivillige jubileumskroner på vipsnummer 579172, vipsnummer 579172, og hadde satt stor pris på 5 stjerners rating på Spotify og Apple Podcast. Det betyr uendelig mye. Tusen takk, Bård. Med prekast igjen. Med prekast. Takk for det.